Jeg bestemmer meg for å prøve å lage litt av videodagbok fra En bed med Ana. Det er ikke kanskje det var, men vi prøver nå. Jeg har mobilen med uansett, så det er litt nok. Jeg har fått vite at vår forespørsel gjennom Ministry of Defense i Afghanistan har gått gjennom. Vår venn Major Reza på bakken her i Afghanistan, som pressoffiser, har fått go. Og dermed så vi invitert til å komme og bo sammen med afghanske hæren i 14 dager. Nå jeg i foreløpig på åttemannsrommet mitt. Det ser sånn ut. Med meg selv. Og den norske hæren budser her, men dem ser jeg ut så mye inn i rommet her. Det tom for mat til en. Camp med mannen er empty. Så vi spiser sånn her. Ja, det er egentlig ganske fint der. Så det blir spennende å se hvordan afghanere har tenkt å innkvartere oss. Så da fikk vi akkurat gå på telefonen nå. Så da begynner vi å planlegge det i morgen. Litt mer i detalj. Det vi må til mes. Både meg og tolken som er planlagt på det med tilbake her. Og snu. For det forsvarer sånne små kjip på at de ikke vil la oss være igjen. Så vi skal til mes og snu. Så vi kjører bilen ned hit igjen. Så skal vi se hvordan afghanerne har det. Tror det blir gøy. Ja, her. Stridsrasjoner. Type norsk. Ny. Masse pasta bolognese. Bolognese saus med kjøtt, oksekjøtt og pasta selv. Kylling tikka masala med ris. Og chicken. Som dere skjønner, så har jeg fått ekstremt mye mat å drikke. Grunnen til det er jo... skal vi se. Ja, det går enda. Ja. Grunnen til det jo så enkelt som at kjøkkenet stengt. Ikke noe mer mat å få. Jeg har også fått en amerikansk MRE. Det litt sånn der... Ja. Uansett da. Jeg har ikke brukt for 21 sånne matgreier akkurat nå, men jeg har nok fått det. Så derfor så har jeg funnet ut noe jeg skal gjøre. Fordi... her, grønn... Thai grønn grønnsakskarri. Thai green vegetable curry. Jeg skal jo tilbake her, litt som mange som vet det her, men jeg skal nå tilbake for å møte det afghanske herren her. Jeg litt usikker på hvordan de kommer til å traktere meg, så derfor så driver jeg nå på å... Stort sett plapene i taket her. Her går det an å bare smette sånne matgreier oppi. Ikke dumt, for da kan jeg om det knip om. Bare snike meg her og forklare at jeg har et slags stabbur her. Og hente ut sånne der. Den har jeg kommet på i dag, når jeg fikk 21 sånne rasjoner, at det er jo mulig å sikre seg litt, da. Tilfellet bare blir navn bra, sånn når afghanerne kommer. Så nå driver jeg altså da på. Kvelden i dag går egentlig med på å skjule 21 matrasjoner oppi taket her. Det kommer kanskje til å bli den mest verdifulle konteineren i hele leiren. Så sånn er det. Da, i dag er det D-2, eller 3. Jeg er litt sikker. Den driver på å omtale dagen med dag som det minus et eller annet, hvertfall. Ja, så det. Så sånn går dagen her. Ja, på sånn brief og fått høre at i dag er det minus 3. Eller 2. Det var det egentlig for meg. Jeg vet når vi skal dra ned. Matdag. Hei, bloggen! Da har Forsvaret plutselig bestemt at vi skal dra en dag tidligere fra med mannen til mes. Jeg har mye styr om tolk, og jeg kan bli igjen og alt det grannet. Bli med til mes nå, med konvoien. Og så får vi dra tilbake igjen med en sivilbil. Det er sånn det. Jeg har fått en rom på det såkalte hotellet, etter å sikkert ha tilbringt 4 måneder til sammen i alle leiene her. Så det her første natta jeg da bor på hotellet, der resten av pressefolkene egentlig bor. Så jeg vet faen hvorfor jeg har blitt litt sånn forfordelt med konteiner og telt, men nå er vi nå i hvert fall her der jeg er her da. Det morsomme er at den afghanske pressoffiseren også har bedt meg om å velge ut en roman, eller to rom til meg og tolken som vi skulle få bo på når vi kom tilbake, så jeg har valgt det her da, til meg selv. Og det er rett over gangen til tolken. Og så har vi fått sånne lapper på bari som vi har klistret på dem, sånn at ingen andre skal grumse og gribbe til seg med romanene da. Ja. Yes, det var vel egentlig det fra en vanlig dag, eller en rar dag. Alle stressa, alt er hemmelig og... Forsvaret, vet du. Det skal bli spennende å se hvordan Ana er i så måte, om de er like stresset enda ikke. Jeg tipper at de ikke er like hemmelige, eller de er nødt bare
litt annerledes. Hei, bloggen! Yes, da vi I gang. Da vi fått oss en bil, sjåfør, hyggelig fyr. Nå vi inne bak her. Vanlig litt vann og litt ljus, for vi har tanka bak på bensinstasjonen her. Ja, vi ser det litt riktig. I retning med en måned. Ja, foreløpig går det greit. Det jo ikke så mye mer å si om det. Ja, ja. Det lugnt. Nei, det ser bra ut det her. Der har vi fått noe olje til bilen nå. Det tror jeg kanskje bilen trenger. Så da tolken inn og handler litt. Ah, mister. How are you? Just a little. Ah, good, good. Ah, ok. Nå skal jeg være med også. Yes, da dag tre. Ja. Vi gikk litt på lunsj, men her har det altså da pressoffiser og assistenten kommet med mat. Det melon. Good. Kom. Yes, så sånn går det dagene har vi til her I Marimane. Det fint. Ok, hei vet du. Bak her, ser dere den der berømte... Jeg skal trykke på sånn. Litt mer fokus på ham. Der. Bak her så noen gutter som driver på å telle leiene. De har gått rundt og telt I stund her nå, ikke tenk. Telt vel absolutt alt. Vi på dag 3. Foreløpig så har det kommet noen soldater, så leiene jo død. Som I graven egentlig, der kommer de. Men vi får gjort litt innimellom. Får fulgt med tellekorpset I dag. De koset seg. Det jo litt tomt for alt som gått her, så jeg funnet en pakke røyk. For at han skulle prøve å røyke. Det var litt morsomt. Røyk jo vanligvis ikke, men... vi mangler noe bedre, så gjør jeg det. Tomt for alt godteri, tomt for all brus. Det fortsatt vann. Hello, mister. Det livlig bak her nå. Veldig mye sånne afghanske tellekorpser. Tydelig at de skal... Det kommer sjefen nå, litt. Tydelig at de skal følges. De begynner visst å nærme seg slutten nå, men de jævlig ivrige I hvert fall, hele gjengen. Så det... Ja, det soft. Blandet den siste soft. Det sånn MRE soft, men jeg synes det sug. Sånn at... ja, det vel det eneste jeg har. Hoppa, Stig. How are you? Det tror jeg faktisk egentlig sjefen hans. Veldig liten og rusler rundt. How are you? Good. I'm fine. Just filming a little bit here. This is the boss of the workshop? No. No, I'm not. Just counting the workshop. Just for the counting. Yeah. How is the counting going? Not. It's a big job. Too much hard. Because it's too much tools. Yeah, very many tools. Yeah. Because in Afghanistan is my first time I see like this. That's good fun. But you have control? Yeah. That's good. So you're finished now? Yeah, yeah from workshop finished. some of the building we took from the... Another my friends and yeah. Now take part. Ah, okay. You're counting and counting and counting. That's good. Hallo, samme telle. Det var dag 3. Himmel I måned. Bitt litt viktig at understreke at det mentolsigaretter jeg røyker. Fordi de smaker som after 8. Så det godteri. Pluss at den karen som var I sted, han snakker engelsk. Og det ikke vanlig. Veldig uvanlig. Jeg bodde I England og Iran. Hyggelig. Kult å kunne prate med folk vanligvis. Så kjenner jeg bare å sette seg ned her. Og så sier de og ser på meg. Det bitt litt rart. Men sånn går det dagen her. Hei over dagen! Det fredag. Det egentlig ganske kjedelig, for det ikke en dritt. De har en slags helg. Så jeg ser egentlig jævlig mye film. Red Bull, Rampage, bak der. Så tror jeg sprakk. Jeg tror jeg tok den kaka her igjen. Sånn det må du ikke kake igjen. Ganske, ja, veldig, veldig god. Jeg har alt for mange dager igjen her egentlig da jeg skal spise opp den kaka her nå, men... ja, sånn det. Det finnes jo bra Så drikker jeg Jeg må gi saft De siste 5 dagene har jeg spist ris
Jeg har ikke spist ris. Han har noen brød innimellom. Det jævlig størselig, ass. Jævlig størselig. Mm. Ja, det blir ikke noen endringer på det, tror jeg. Tror det blir ris og vann til vi skal bort herfra. Men nå... Kake. Yes, vi på dag 5 eller sånn. Nå vi plassert I en hage. Her venter vi nå på at det skal starte morgendriff. Da har vi laget 2 stoler her. Sitte og tokken ut her da og vente på at nå skal starte vi Camp Griffin. Så det surrer rundt med masse sånne små soldater. Ja, vi kunne av en eller annen ikke være med inn på kontoret I dag til han med godeste presseoffiseren, men vi kunne få sitte ut her på 2 stoler I en liten hage. Så her sitter vi da og venter. Det skal koselig da, altså. Ja, da får vi se hva denne dagen bringer. Håper ut bloggen. Hei, bloggen. Det har vært I uke her, gitt. Jeg ligger da altså inne på cella mi, nei, I rommet. Fant akkurat 83 nye episoder med radioresepsjon på iPaden. Eller, det var på Mac-en, så jeg overførte til iPaden. Det en slags nattradio som her. Her går det litt sånn trått. Det har vært litt... altså, de har jo ikke klart å flytte hit. Dere troppene sine. Så vi jo nok så alene I leren her, og det jo litt dumt når man skal lage dokumentar om at norsk... at den norske leren ble overtatt av afghanske soldater. Men nå ser det jo ut til at undrendes tid ikke forbi. Klokka 5 I morgen tidlig så skal jeg vise noe komme ramlende med noe alt fra 50 til 200 soldater det mulig at det bare kommer en bil med 4 stykker til slutt men det skjer I hvert fall noe her nå grunnen til at de ikke kommer vist nok at de ikke har internett her og det forstår jeg jo jeg skjønner jævlig godt at de ikke gidder å flytte hit når de ikke har internett det kanskje litt rart for de fleste at den afghanske herren ikke gidder å flytte når de ikke har internett men det I hvert fall til synlig at den grunnen da også kommunikasjon, walkie-talkie og sånn har de heller ikke Så det, ja. Det grunnen til at det litt ensomt I leren. Vi gjør jo det beste ut av det, men det klart... Herregud. ja. Ja da, så sånn det. Så vi nå her da. Eller jeg egentlig tolken bor på andre siden av gangen her. Ja. Jo, ja. Vet så mye mer å si om det. Opp klokka 5 I morgen. Så. Ja da. Enda en dag her I camp med mannen I dag kom det plutselig soldater Så da har vi fått gjort noe Så filmet litt Filmet disse soldatene som har rykket inn Det hyggelige folk for så vidt Maintenance company Fra 5. Kandak Ja, nå har jeg surret Hørt på litt Bort på her nå så driver vi på Og gjør noe timelapse Det kanskje ikke så lett å se Men det litt sky av deg Hvis det sjokk kanskje Ja, det litt skya, og da må man jo benytte anledningen til å gjøre noen timelapse, som sikkert kan illustrere et eller annet når vi kommer til klippen. Ja, det var opp klokka 5. Det klædde meg egentlig dårlig. Eller 4:30 faktisk var jeg opp. Vet du, jeg opp 4:30. Så vi blir trøtt. Men ja, det sånn at vi følger sola her da, vet du. Det jo litt sånn middelaldersk. Nå jeg blitt mye lydileren her, vet du. Nå driver han på å rives under her I med ting her. På å teste ut ting da, vet du. Artig. Ja. Morgen skal jeg visst nok komme flere, men det har det skulle jeg gjort I uke, så vi tror det ikke før vi ser det. Sånn det her I Afghanistan. Yes. Start tolken på å lure. Ja, det egentlig ganske fredelig å sitte på soltaket her, fordi at her kommer de, eller så lenge vi klarer å holde en litt lav profil, sånn at de ikke kommer opp noen som begynner å skravle. Det gjør de med den rommet, da kommer de tuslene og skal snakke litt engelsk, da vet du. Det synes de artig. Og det for så vidt artig da, men kanskje ikke de samme samtalen hver eneste dag. For de kommer ikke mye lenger enn hei og hallo, det må jo sies. ja, utover det, intet nytt fra Østfronten I dag. Hei, dobbeldoggen! Det nydelig. Vi får grønnsaker koke på ovnen her nå. Ferdig om en sånn 10-15 minutter, tenker jeg. Bare må ha litt tid. Den norske marine må ha litt tid. Men det greit. De har masse tid her, så det ikke noe problem. Onsdag I dag.
praksis bare torsdag og lørdag og søndag og gjøre det her på før vi må vende snuten mot Mazar og Norge til syvende og sist. Det ikke det letteste folk kan jobbe med. De, ja, ja, nei, de ikke lett. Det blir spennende her. Men vi nå her, jeg tror ikke de klarer å få skrabbe opp noen operasjoner. Jeg tror at de sa at de er tydeligvis litt sånn små keen på å ikke drippe med operasjoner. Så da får vi heller bare være leren her og se at de flytter inn, for det gjør de mot og gangs. Dundrer på med biler og ja, flytter ting. Så det blir fint. Nå jeg snart biff og grønnsaker ferdig, tenker jeg. Nei, jeg må ha litt til. Åh, det blir... Åh, nei, jeg må ha litt til. Jeg må gjøre litt sånn, tenker jeg. Faen er det nå? Viktig at det blir varmt, skjønne. Yes! Hei, bloggen! Ok, da vi på T-besøk. Vi driver på å surre rundt i leiren og lage litt TV. Her har vi funnet en kompis som har invitert oss på te inne I konteineren. Det veldig hyggelig. Hovas. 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 It's good. Ja, it's good. Ja. Så hei, Kosios. Hei, bloggen! Ah, helt jævla sjansløst. Helt sjansløst. Så nå blir det Marie. Smaker jo egentlig dritt det også, men ja, det ble det I dag. Jeg så lei av seg at jeg klarte meg. Hey Marie. Follow me. Hei, hey, bloggen! Yes. Hei, bloggen! Sliten, vært ute og filmet ganske lenge helt tom for godteri helt tom for godteri du vet du tom for godteri når du har funnet den her og sitte og spise peanutsmør rett fra en sånn her engangsgreie men det altså stå 90% peanutter og en oldig greie ja, jeg digger hvertfall Mm, ta litt det. Det rock bottom. Helt på bunn. Mm. Ja, av dagens herfra. Snakkes. Yes, da har vi fått noen nye mat her. Det korma. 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 Her Reza og kompisene. Og her meg. Vi skal gjøre litt sånn, vet du. Bønner og potet og noe kjøtt. Hobas. Hobas. Yes, der. Ok, da var lunsj. Og I dag så jeg ikke noe... I dag etter noe bestikk. Jeg Reza. Hello. Så jeg har fått mat her. Og så spiser jeg med hendene. Det jo ikke hver dag her. Men jeg tror kanskje jeg ganske fønn I skue. Alle sammen ser hvert på meg her og sitter, men det går overraskende bra. Jeg gjør bare sånn. Til meg gjør det greit, da. Det ferdig, da. Man får I seg mat, da. Altså, bare spiser her. Jeg liker også bare spiser. Denne her kan det veldig mye bedre. Ja, det ikke. Jeg griser vesentlig mer. Hobba. Ok, det var lunsj her I dag. Det blir jævlig mye gris også. I dag farja veldig, veldig rar. Det regner. Det første gang jeg har vært I Afghanistan, og det regner. Det ganske spesielt. Vi har gått ut av turen til Kvissar. Det ganske skummel vekk, sånn at bak her det en hemmelig full av folk med maskingevær, og foran her en hemmelig full med maskingevær. Så vi har en slags eskorte. Jeg mener at det litt rande lite biler av dem som kan det her, men jeg tror det nok. Så vi på vei. Det sa jeg, sjef. Synes det veldig morsomt når jeg snakker norsk. Ja. Ja, det går enda her. Litt sånn vanskelig å se. Det litt sikkert litt vind, men vi I hvert fall på vei via Almar til Kaysar.
langs Highway 1 da, vet du. Det koselig. Jeg driver med det. Ja, vi fortsatt på vei til Kesar. Denne her poppen visste seg absolutt ikke ligge i Kesar Bazaar akkurat. Den ligger vel mer langt fanivål inne i et land. Så der vi på vei. Gøy da, altså. Det har gått fint på Ringveien. Det var mye politi, så det var ikke noe stress. Det positivt. Så nå kjører vi på en svært, svært dårlig vei rett inn i denne her leiren av Mersland. Last time. Vi har vært på shopping. Vi må ha mannet. Litt undercover. Det har gått bra. Ingen som har ropt. Ingen, veldig få som egentlig har lagt merke til at jeg ikke hører igjen meg. Jeg smyger litt rundt og kjøper sneaker. Jeg helt sinnssyk. Jeg spiser godteri på 3 uker. Sist. Det var helt mye. Folke, like å ha en lodd. Nå skal vi stoppe her igjen. Det er ikke vi driver med. Jeg har insistert på at vi skal kjøpe nøtter. Skal vi kjøpe nøtter? Nøtter for 40 dollar. Jeg skal ta meg nå, så jeg skal gi bort alt som gaver til. Det er bra det. Sjåføren har fikk snikker, men han skjønner ikke helt hva det er. Det er artig. Ja, her har vi vært i meg mannen jeg pleier med noen. Her er meg mannen ute. Ja. Fint det. Siste dag, vi drar i morgen. Vi drar på å prøve orgeskyss. Og nå eskorte. Så får du også kalle inn. Ja. Man har ikke artigere med å gjøre det selv da. Yes, da vi på vei fra My Man at MS med bil. Vi var et sjåfør på en måte. Vi har også fått på en måte en eskorte fra Ana. Fordi de jo veldig, veldig bekymret for oss. Den veien her er blitt helt trygg, men den vel greit nok trygg egentlig. Men det skjer jo ting, så vi har fått med oss 2 MV-er full av maskingevær folk. Som skal ta oss med opp til en by som er for Angkor, og så skal vi kjøre derfra alene inn til Mazar-e-Sharif. Foreløpig går det rolig. Nå vi midt i det der området som de kaller for Jungle Area, som ikke akkurat jungel, men ja, det vegetasjon her da. Her har det vært mye kidnappinger og ran og litt sånn i det siste, sånn at de ja, vi skal gjennom her, så er vi på en safe side, eller i hvert fall safer da. Så, vi kjører alene fra Angkor til MS, men det går nok fint. Ja. Siste dag med andre ord. Det skal bli litt deilig å komme seg til sivilisasjonen igjen. Vært lenge på turen.